Hei! Takk for sist! Jeg håper du likte den første videobloggen jeg har delt med dere på bloggen. Dere finner den også på Facebook, hvor dere kan følge meg på By Benedikte. Der legger jeg også ut oppdateringer, så dere kan få med dere litt nyheter og det siste jeg har lagt ut. Siden sist så har vi vært i Trysil med noen vennepar og hatt en barnefri helg og bare kost oss. Jeg kunne vært ute hele dagen, i bakken, og stått på ski og snowboard, og vært på afterski, og spist god mat, og generelt bare rocka og kost oss. Det danser med han. Takk til mamma som orker å stille opp og passe på de små trollene våre, og gjør det mulig for oss å ha det så mye gøy sammen. Det er vi veldig glad for. Siden sist har jeg også vært og handlet inn litt mer planter. Jeg har vært på plantasjen med søsteren. Ja, det begynner å ta seg opp ut i hagen. Det er ikke like grått og stusselig, og ting begynner å blomstre. Og det begynner faktisk å se ganske hyggelig ut, så det skal jeg dele, eller det kan dere få se her nå. Jeg har også tatt og smugfilmet Egor litt, fordi han har drevet med noe sånt show og undervist en dame. Så han er jo, eller det er ganske lenge siden han har vært danser på Skal vi danse. Og da, før så sto han alltid og går han rundt her i huset og danser for seg selv. Og det er jo så gøy å se på. Og nå har han jo hatt det her showet med den personen. Og han går jo rundt og øver på koreografi, så dere skal få se et lite snikklipp av at han tutler rundt på gulvet her. Vi har jo, generelt så er det jo mye hverdag, sånn med barna og lekser og legging og leking og ja, henting og kjøring og ringing av de trollene våre som skal og vil og gjøre, ja. De har mye ønsker, og hverdagen består mye av å gjøre de fornøyde og ta av seg de og leke og ja, finne på gøye ting. Og så jeg prøvde å filme litt mer hverdagsglimt fra heimen og det vi har her med barna, som ikke så veldig mange ser så mye av, for vi deler egentlig generelt lite av barna våre. Så, men jeg synes det er hyggelig at dere får se litt at livet er 90% barn og hverdag her også. Spiderman, hvor sterk er du? Kjempesterk. Hun så trebok. Leser du boka? Og hvor stor kos får jeg da? Nei! Så stor jeg må ta av disse dumme brillene! Den var fin! Jeg vil ane brillene di! Ja, takk! Se på deg da! Ja. Men jeg er veldig glad for det. Det er veldig koselig. Det er veldig fin tid. Vi har mye mer, eller vi er mye mer ute og kan kose oss med trille og sykle og sparke ute i sola. Så det er veldig deilig. Til forskjell for bare en måned siden, hvor det egentlig var ganske så kaldt. Så jeg føler at dette er en bra tid som vi går imot nå. Er du fornøyd? Se på meg da, vis hvor fornøyd du er. Smiler du da, eller? Har du godt i munnen? Si hei til mamma da. Hei mamma. Vinker du da? Jeg har vært på tur med
søsteren min, Henriette, i ja, et par dager, og vi har bare kost oss. Veldig koselig å ha litt tid bare oss to. Det er ikke så veldig ofte. Så jeg gleder meg til neste gang, og neste gang håper jeg vi kan ta en litt mer lengre tur og et litt mer eksotisk destinasjon. For sist vi var på jentetur, så var vi i Marokko, og det var så sinnssykt fint. Og ja, kanskje vi skal tilbake dit. Vi har rukket å vært på date night. Det var veldig, veldig koselig. Lea og Egor har vært og sett på The Box, som har vært på sånn World Tour. Så de var i Oslo, og det var ekstremt kult å få lov å delta og se det showet her i Oslo. Og de har jo vært på The Box i London flere ganger, og synes jo at det er veldig gøy. Så å kunne bare gjøre noe hyggelig sammen her hjemme er ekstremt bra og koselig, og det trenger vi. Når vi hadde date night, så var vi ute og spiste, og ja, spiste pizza, drakk vin og koste oss på tranen først. Det er jo litt annerledes show, som er som ikke vi er så vant til i Norge. Litt dristig, men litt ja, underholdende og gøy å se på. Så er vel egentlig det her siste oppdateringen jeg har den siste uka. Så skal dere få, skal jeg sørge for at jeg skal filme masse frem til neste gang. Og så håper jeg at du liker å følge videobloggen. Og så ønsker jeg deg en deilig dag. Ha det!